entrar por alle problemer å se. Nå skal vi tilby prosentregning i stedet for absolutte tall. Og det er selvfølgelig mange måter å gjøre det på. Vi kan skrive ut både prosent og absolutte tall. Vi kan lage to tabeller, men det som er enklest for oss som utviklere er det at brukeren må velge om man vil ha prosent eller absolutte tall. Så da vil jeg lage en komboboks her. Som jeg finner der. Der jeg vil skrive inn de verdiene som vi ønsker. Og den ene sier prosent. Og den andre sier opptelling. Et eller annet sånt. Prosent, kanskje prosent opptelling er finere. Kan ikke lage lengre ord enn nødvendig. Og den kaller vi for CMB opptellingstype. Greit. Der må de på en måte velge noe. Så går vi inn i den gode gamle. Ja. Det er klart at her hadde vi ingen feilsjekk i det hele tatt. Her kan vi si if ingen, nei, den har ikke vi deklarert her. If is null. Hvis den er null, så sender vi en melding. Så går vi ut. Så vi har altså tilfellet de oppgir null da. Og så tar vi og gjør det samme for fag 2. Og så gjør vi det samme for denne der opptelling. Valget der, velg et fag, 2 sett fokus. Og hva kalte vi denne gjøken her? Den kalte vi opptellingstype, det var et veldig langt ord. Så nå legger jeg inn feilkontroll da, slik at vi får noe fornuftig. Så skal vi til og med si denne her. If CMB fag 1 lik CMB fag 2, den så uansett hva som er feil brukeren gjort der, så får han en melding, og så hopper vi ut. Yes. Så teller vi opp akkurat som før. Og så har jeg lyst til å regne prosenter her. Så jeg sier if den endif. Her skal jeg regne om til prosenter.
Og hva er prosent? Jo, det enkleste er å regne prosent av total. Så vi går gjennom nå og tar alle tallene våre og deler på total. Ganger med 100. Så da sier vi for rad, det er en typ som caps lock, for rad lik 1 til 6, for kolonne lik 1 til 6. Ja, den heter karakterer, det er jo ikke noen karakterer nå lenger, så den er jo ikke helt logisk. Dividert på totalen, ganger 100. Så jeg går gjennom alt, og så bare regner om de totaltallene og dividerer på det totaltallet 569. Når vi dividerer, så kan vi hende vi, hvis totalet er lik 0, så går det oss ille her. Så vi må sjekke om total er forskjellig fra 0. Så vi sier if total lik 0, then et eller annet sånt. Ingen tall var kanskje ingen god feilmelding. Greit. Og så nå får vi noen brøker her, så det kanskje vi skal gå opp og definere dette her karakteret vårt som dobbelt her for sikkerhets skyld. Siden vi kan få 1,5% for eksempel. Før var det enten 1 eller 2 eller 3, men nå kan det være prosenter. Så er det bare en ting som er problemet. Og hva er det? Total, ja. Vi vet ikke hva total er når vi kommer hit. Den regner vi lenger nede. Vi må regne opp her oppe. Og det enkleste hva det er å si her. Total lik total pluss 1. Da må vi huske å sette total lik 0 før vi starter. Hva er det jeg har her? Her behandler jeg en dobbelt karakter. Altså en student som får karakter i to kurs. Jeg legger inn en teller opp med en, fordelt inn på akkurat to A, eller en A, en B, eller hva pokker det var. Men uansett så har jeg fått en total på en her. Så jeg egentlig kunne gjort det i sted og få slippe oss å telle opp til slutt, men på en måte var det en fordel å få vekk de der regnestykkene fra selve loopen av, og gjennomgangen av rekordsettet, men heller dytte det inn her. Så det jeg gjør nå, når jeg har kjørt denne loopen her, så vet jeg at det er 500 og hva det var studenter. Og hvis brukerne vil ha det i prosent, så går jeg gjennom alle de karakterene jeg har talt opp, deler på totalen og ganger med 100, da bør jeg få prosent. Og så skriver jeg ut, altså summene blir prosentradsummene blir prosentradsummer, og det blir kolonnesummer, det skulle gå bra. Og så skriver jeg ut her, eneste er kanskje at her har ikke vi deklarert, det står fortsatt som integer. Men det er selvfølgelig en måte å gjøre det på. Og det å skrive fortsatt integer her, hvis vi ganger med, hvis de, nei, vi får, vet du hvorfor gjør det? Da gidder jeg ikke andre tabell. Du får svaret hele prosenter, sier vi til brukeren. Hvis vi gjør med ekstra innsats, er vi klart å runde av slik at du får det i hele prosenter. Men det er selvfølgelig i praksis her, så vil ikke du ha tiendeler. Da løser vi det problemet. Har vi gjort feil? Karakterer.
superfunksjon, han trodde jeg kalte en funksjon der. Så av og til blir feilmeldingen litt misforstått. Ja. Vi bare kjører og ser hva som skjer. Jeg sier vi ikke velger den da. Velger en opptellingstype. Kurset går dit, akkurat det vi ville. Det var mye mindre tall nå. Det må vi sjekke, for det stemmer jo ikke. Hva? I hvert fall her. Total del på totalt. Hva? Det er ikke totalt del på totalt og ganger 100. Ja, du burde få til. Altså, vi skal... Det er mulig de her stemmer, men skal vi se 4, 5... 10, 17... Ja, det stemmer nok. Skal vi se 10 pluss 7, 27... 49... 64, 78, ja, altså med avrundingsfeil så stemmer det nok. Det er bare den totale som vi regner feil da, ja. Selvfølgelig, for det at vi total er fortsatt antall, så egentlig, så når vi skriver ut totalsummet her, det som skjedde nå var at han... Nei, vi skal ta vekk den. Yes. Kjør på nytt igjen. Juks og fanteri. Ja, 100%. Jeg bare skrev ut 100 der da. Det er ikke helt 100, fordi at det blir sånn avrundingsfeil her da. Skal jeg si på 30... 55 og 60, 70, ja ja, det begynner å stemme her da. Går på 102, sikkert. Hva sier det her da? Er det noe fornuftig i det her? Det er klart at nå har vi regnet prosent i forhold til total. Kanskje vi skulle regne prosent i forhold til hver rad og hver kolonne. Det ville vært litt mer logisk. For det er ikke så vanskelig. Dette er jo ekte resultater. Det er ikke så mye vi kan lese ut av det her. Sant? Det er noen høye tall her, 8, men det stort sett er det småtall rundt omkring. Så kanskje vi skulle regnet ut 100% der. Da ville vi sett hvor mange som fikk de forskjellige karakterene i det faget her. Det er åpenbart flere som har fått A med det av total her nede, så det blir veldig små tall. Så det er et alternativ hvis vi kan fikse opp. Da må vi... regne noen prosenter etter vi har regnet kolonnesum og radsum. Ja. Regne prosenter på hver rad. Og da dividerer vi med... Men nå ser jeg hva som skjer der.
Det var den som vi ikke har regnet ut da, men 42 pluss 19, 59, 74, 80, 90, 98, så vi har omtrent regnet ut prosenten. Men nå ser vi at 42% i det faget her, av de som har fått karakter da, inklusiv F, har fått da en A. Så dette fag matt 110, nei, dette er fordelingen av fag i ADM 100, da er det en overvekt av A. De har fått A i begge raden, altså de har fått A på matte 100. Det er klart at de som får A i matte, av de er det 42% som har fått en A i det andre faget. Men de radsummene har vi åpenbart ikke regnet ut. Det må vi gjøre sånn som du var inne på i sted. Vi må regne om ja, den feilmeldingen der må vi også legge inn der da. Skal vi dividere på rad sum rad? Passer på at vi aldri dividerer med null, for da får brukeren en sånn overflow-feil, og det vil vi helst ikke gi til brukeren. Da vet du, setter jeg den til 100. Nå blir det veldig flott når vi teller opp. Lånesummen må vi se litt nærmere på nå da, men altså her, av de som fikk A i matematikk for første graden, er jo de som har fått A i matte. Så kan vi lage den litt mindre. De som fikk A i matte, da er det 42% av de fikk pinnede A i ADM 100. Vi får en overvekt her. Ja, så det var en måte å regne prosent på med 100 der. En annen måte å regne prosent på, det er 100 her. I forhold til kolonnene. Men vi kan ikke gjøre begge deler, for vi har bare plass til ett tall. Så egentlig, hvis du skulle lage det programmet her på nytt igjen, eller hvis du ville lage et pent program, så kunne brukeren her få lov å velge om radprosent, totalprosent, kolonneprosent. Vi kan jo gå inn og fikse det da. Bare sette inn de nye verdiene her. Totalprosent. Kanskje vi tar opptellingen først, siden det er den litt den enkleste her. Totalprosent. Radprosent. Yes, og så går vi bort hit, så setter vi i Design View, og så ser vi om det er rett. Opptelling. Her har vi et eller annet feil. View, Design View. Jeg har sikkert glemt en... ja, her skulle det stått prosent. Da vet du. Opptelling. Prosent, radprosent, kolonneprosent, og så fikser vi programmet vårt.
så kopierer jeg bare den. Ja. Jeg har kopiert rad, prosent. Og så her. Ta en replace all. Ja, det var ikke helt lurt da. Nei, jeg vet ikke hva, jeg går tilbake på den der, vi må telle opp igjen. Hvis opptellingen er kolonneprosent, i så fall skal vi gå gjennom alle radene. Alle kolonnene. Og her skal det stå rad. Og her skal det stå kolonne. Vi har akkurat motsatt over. Der stod det, her skal det stå kolonnesum. Karakterer. Jeg ser bare på symmetrien her, så kan jeg også endre da. Så var den siste muligheten den vi hadde i sted, som jeg så slettet da. Else. Kopiere hele skiten i. Jeg skal sjekke etterpå fornuftig. Det vi skal gjøre nå, det er å tenke at vi skal regne prosenter på total. Helt bare prosent. Tegnmelding, hvis total gikk null, da skal jeg si at tegnmelding total gikk null. Kan ikke regne prosenter. Exit sub, ferdig med den. End if, og så gå gjennom alle rader og kolonner. Og den der bare til nå, den har vi taklet. Og så sier vi på total. Og så sier vi at total ikke. Yes. Da har vi tatt alle de tre prosenttypene. Enten så sier vi at hver rad er 100%, eller hver kolonne er 100%, eller totalet er 100%. Og så skriver vi det ut. Men da er det litt dumt å ha, skal vi se, denne grei. Men denne her. Må vi nok gjøre sånn som det var før. For total kan være litt forskjellig nå. Sånn. Og så hadde ikke vi fikset ut noen kolonnesummer eller noen sånne ting. Vi får forsøke å ta en debug på det her.
Ok, nå har vi laget program som kanskje ikke virker, men vi får nå forsøke. Vi velger prosentopptelling. Da er det 100 der. Disse summene her er ikke helt logiske, men det kan vi nå sjekke etterpå. Men det ser ut som vi har fått prosent. Nei, vi er ikke på prosent av total. Vi ser prosent. Vi ser hva som skjer. Kode. Total regner vi opp der, radsum, landesum. Stoppe der og se hva som skjer. Vi fikk jo ikke prosenter sånn som vi skulle. Ikke det. Prosent er lik prosent. Total er 5,91. For alle rader, for alle kolonner, ta karakterene i rad kolonne, dividere på total, ganget med 100. Og ja. Nå kan jeg sette total lik 100. Ikke det. Det er jo etter jeg er ferdig med den første raden. Altså jeg bare jukser, sant? Jeg gidder ikke regne ut total, jeg sier bare lik 100. Akkurat som jeg der sier at... Men her gjør det på hver kolonne. Når jeg er ferdig med en kolonne, setter summen til 100. Når jeg er ferdig med en rad, setter rundt 100. Når jeg er ferdig med hele skiten, setter jeg totalt ikke 100. Da vet du, da stemmer det. Yes, da fikk vi de totalprosentene som sa oss veldig lite. Men summen er fortsatt opptalt som før. Vi har ikke gjort noen endring med de. Vi kunne valgt å gjøre det. Da måtte vi... Her oppdaterer kolonne lik 1 til 6, og så måtte vi si at ja, vi kunne fikse et radsum og kolonnesum helt til slutt. Greit, skal vi se om de andre stemmer hvis vi velger radprosent. Da er de 100. Og de her ser ut som det summerer til 100. Her er det fortsatt absoluttall. Det kan i seg være fornuftig å ha absoluttall her, for da har du begge deler. Og så skal det siste vi skal forsøke, det er kolonneprosent. Og der har vi åpenbart gjort en feil. Og da tenker jeg, her teller jeg opp prosent på rad, og denne her virket. Denne virker ikke. Så se på symmetrien. Her går jeg fra en kolonne lik 1 til 6. For rad lik 1 til 6. Hvis kolonnesum kolonne lik 0. Hvis radsum rad lik 0. Bra. Karakterer rad kolonne. Jeg karakterer rad kolonne. Delt på kolonnesum kolonne. Står det kolonnesum kolonne, hva? Og der står det radsum rad kolonne. Så se på symmetrien. +37 pluss 13 er 50 pluss 45 er 95 pluss 3 er 98 pluss 2 er 100. Dette er altså 100% av de som har fått A i ADM og forskjellige karakterer i mattekurset.
Igjen ser vi en opphoping her på gode karakterer i matte. Begynner vi ditt program. Så det vi har, hvis vi deler programmet inn, så har vi feilkontroll. Veldig lurt med god feilkontroll. Ikke kjør programmet uten at alle data er gitt. Så det må vi passe på, ellers så skapes det uryddige problem lenger nede. Fordel med å ha den feilkontrollen er at jeg vet at når jeg kommer her, så har jeg oppgitt begge fagene, fag 1 og fag 2. Og jeg vet at de er forskjellige. Jeg vet at brukeren har valgt en prosenttype. Så har vi det her mikmaket med sortering. Det var en ganske smart måte å gjøre det på. At vi sorterer forlengs og baklengs avhengig av hva vi har inndata. Og det her kan vi, er veldig lett å få til, fordi at vi har så stor fleksibilitet når vi bygger opp disse stringene. Den stringen her er kompleks. Vi går litt høyere opp. Fordi at jeg har delvis stringer. Sånn, dette er en string som jeg skriver her, med delvis variable. Hadde kunnet skrive stringen utsatt mye enklere. Men da er den der setningen forferdelig viktig. Så putt inn den setningen, stopp kjøringen der, gå inn på immediate window, og så se, er det konkrete resultatet fornuftig? For da har du fått en verdi for fag 1, og fått en verdi for fag 2, fått en verdi for sortering, og så videre. Og så debugger du den SQL-setningen du har for det konkrete tilfellet, og da ser du sånn som jeg så, jeg glemte komma, glemte en apostrof, sant? Ikke riktig overensstemmelse mellom antall variabler, og så videre. Da ser du feilene dine. Og så hvis alt ser rett ut, så kjører du setningen der. Hvis du da får feilmeldingen, så går du tilbake og tenker, jeg forsøker å forstå feilmeldingen, men den kan være kryptisk, så går du tilbake og ser du et eller annet har gjort feil. Så har vi den loopen vår som vi har vært gjennom mange ganger før, lese hele datasettet. Her velger vi ut de data vi er interessert i. Her oppretter vi et datasett, og her går vi gjennom rekord for rekord med move next. Og hva gjør vi her? Jo, her teller vi opp. Og her er det så enkelt at karakterene i de to kursene, altså det som er litt smart her da, er at her håndterer vi det første kurset, si administrasjonskurset, og her håndterer vi det andre. Så hvis det kommer en ann, så en matte, og det samme student, da teller vi opp. Det er betingelsene. Men som vi så på i sted, denne her, først det ene faget, så det andre faget, den fungerte egentlig bare hvis de kom i alfabetisk rekkefølge. Men nå, i og med at vi kan sortere opp ned, så virker det uansett. Og her teller vi opp dette R-reiset av karakter, som egentlig bør hete antall, da, sant? Det har vært litt mer logisk å kalle det antall. For det er jo egentlig antall vi teller opp. Så hvis jeg får lov, så tar jeg en Ctrl-H her, og så sier jeg karakterer, og det heter karakterer, endre til antall karakter. Det er veldig ofte at jeg finner på at navnet etter hvert ikke er så veldig logisk. Antall karakter. De som har fått A i begge kurs, teller opp med 1, de som har fått A og B og så videre, ut fra hvilken karakter vi har fått inngående. Den karakteren der husket vi der, fra forrige rekord, denne er fra denne rekorden. Dette er studentnummeret fra forrige rekord, dette er fra denne. Passer på at det er samme student vi snakker om, så ikke vi blander sammen to studenter. Så lukker vi datasettet, kom til DID, nå er disse her emnekode og nummer og sånt usynlige, for de er usynlige når vi har gått ut av vid her, har lukket datasettet. Nå er ikke de tilgjengelige. Men det er greit. Hvorfor trenger ikke vi datasett lenger? Jo, for alle verdiene er laget dette R-reiet som heter nå antall karakter. Så lager vi radsum
så lager vi kolonnesum. Og så spør vi, skal vi regne prosent ut fra rad? Da vil vi ha 100% på hver rad. Og da går vi gjennom alle radene. Vi går gjennom hver kolonne. Og hvis radsummen er lik 0, den der skulle egentlig stått utenfor. For nå sjekker vi den 6 ganger, og det er helt unødvendig. Vi kunne sjekke den 1 gang. Så hvis vi skal pynte helt rett det som står der, men den der kan like godt stå her. Og da gjør vi det bare 6 ganger, ikke 6 ganger 6 ganger, sånn som det ville vært i sted. Så dere, jeg bruker veldig mye tid på å passe på for det her riktig sånn kolonnemessig, at de layouten er bra. For-setningen går derfra til dit. If-setningen går derfra til dit. Det er helt et must skal du holde ordene på et sånn strukturert program, det er at du holder layouten noenlunde klar. Hvis vi begynner å ha rotete layout, så mister du strukturen. Altså det er jo samme for kompilatoren, den gir noe blaffen, den følger ikke layouten likevel. Men skal vi lese det programmet her, så er dette programmet her forferdelig vanskelig å lese nå. Det at den elsen står der, det gjør at den er mye lettere å lese. Så ser vi, ok, if-en, hvis den er true, så gjør vi det. Hvis elsen er true, så gjør vi det. Og hvis den elsen er true, så gjør vi det. Så layout er en must. Visual Studio, da gjør det automatisk. Ja. Det røkker inn. Ja. Ikke funksjonen til å gjøre det samme. Jeg vet ikke, jeg liker selv å kontrollere det, for altså, det er klart at du må trykke noen tastetrykk. Jeg husker ikke om det er mulig, altså. Kunne... Nei. Men det er visse fordeler å gjøre det selv, for det er ikke alltid du har hatt inntrykk. Det kan hende, sant? Ok, og så teller vi opp de prosentene. Og da er... Vi jukser med å sette den til 100. Vi kunne regnet den ut, men den skal jo være ca. 100. Hadde vi regnet med dobbeltverdier, så hadde vi kommet frem til 100. Men i og med at vi regner med integer, så blir det noen sånne avrundingsverdier. Og så sletter vi filen, tabellen, skriver ut de 6 karakterlinjene, skriver ut den 7. som er totalsummen for kolonner. Hva med summen for rader? Jo, den fikser vi her ved at vi legger på radsummen på hver rad. Greit, da ligger det her på nett, så dere kan studere det i detalj. Og jeg vil kjøre det her selv, så forstår du hva som skjer. Så kan du begynne å tenke på hvordan det her er programmert.